God morgen. Bikkje kjem. Ånden min stinker å være en rumpehøle til pappa. Nå er klokka 12, og jeg har stått opp. Stått opp nå, jeg. Siden jeg har fri, så vil jeg benytte meg av å sove lenge, fordi i morgen så skal jeg jo stå opp litt tidlig, og så på fredag skal jeg også stå opp litt tidlig, for da skal jeg til Sverige med Andreas. Så hvis noen... Nei, det blir litt feil, for jeg vlogger det her etterpå. Janko var så søt i dag, han kom og la oss opp her med meg. Til morgen i dag så la han seg her. Er ikke du den søteste guttepassen da? Du er søt. Lager meg litt frokost, og så tror jeg jeg skal ta med PC-en og så begynne å redigere litt igjen. Må jeg bestille bussbilletter til i morgen, for det har jeg jo ikke fått gjort. Jeg og Marlin har ikke gjort det enda. Jeg synes den selvbryningen sitter på enda. Jeg er skikkelig, skikkelig, skikkelig fornøyd. Jeg vet ikke om dere ser det, men jeg legger veldig merke til det hvertfall, at jeg føler meg fortsatt sånn gyllenbrun, sånn som jeg fikk av den selvbryningen, og jeg er veldig fornøyd. Går jeg ned, og så bare snakker jeg sånn. Dette er min frokost. Med litt iskaffe, fordi jeg er trøtt som faen. Nå er klokka snart 3, og jeg skal vaske bada. Because I'm a good kid. Bus er liksom den beste i verden. Andrea skal egentlig komme i dag, men jeg vet ikke om han kommer, fordi at... Noe greier med bremseklossene hans og sånn. Han kjører bil. Men nå skal jeg vaske bada, og så... Laster jeg opp en video samtidig som kommer ut på søndag. Så jeg vet ikke om jeg får tråd til Sverre heller. På grunn av bilen til Andreas, men... Jeg gidder liksom ikke å filme at jeg driver og vasker badet. Fordi det er liksom det kjedeligste det går an å se på. Nå skal jeg... Tenkte å trene litt. Og så her hjemme, fordi jeg orker ikke å dra noe sted. Og dra noe sted er veldig sliten i dag. Men jeg blir så sur hvis ikke jeg får gjort noe fornuftig med aktiviteten. Så jeg tenkte bare ta noen mageøvelser og squats og sånn, så jeg gidder ikke å skifte. Jeg bare har på meg det her, fordi det er komfortabelt å trene i. Så follow me. Så jeg har bare byttet til sports-BH og shorts, fordi det blir veldig varmt. Så ja, let's go! Find the right words, and there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right. It feels right, it feels right, yeah. I can only say that it feels right. It feels right, it feels right, yeah. I can only say that it feels right. Had a doubt, felt like this is just a must. Put me in perspective, I'm the deepest in the cut. Everybody tuning in, but this is just for us now. We know I ain't ballin' yet, hoes wanna hollow. Nå tenkte jeg bare avslutte med litt push-ups og sit-ups. Fordi at det er ikke noe lang treningsøkt her, det var bare noe jeg måtte gjøre for å komme meg i form. Oh no, I don't call him back, girl, let me see you hold it down, we gon' have a blast. Cause I just wanna know what you gonna do with all of that. Ain't gotta say a word, I know what's up, you can have it all, watch me rip it off. I'll admit it, you got me feeling hella loved, even when it's going down, know that we gon' live it up. Young shot caller, always been a baller, know that you the one, I can feel it in my heart, yeah. Won't stop charging me, go and come harder. Jeg vet at det her ikke var noe super... lang treningsøkt eller noe sånt, men det her er sånn jeg gjør hvis jeg er hjemme og jeg ikke har så mye å gjøre og jeg bare må komme meg i form. Nei, gjøre et eller annet, men jeg ikke gidder å dra på treningsstudio. Og det tar litt tid for meg før jeg kommer inn i den gamle treningsrutinen og trener så mange ganger i uka og sånn etter sommerferien, for jeg trente nesten ikke noe i sommerferien. Men neste uke så skal jeg i hvert fall to ganger på CrossFit. Så jeg må kanskje ikke se sånn ut. Så hvis dere vil ha en treningsrutine, så kan jeg prøve å få til et eller annet at noen kan filme oss på CrossFit, og de som vil være med på YouTube
Om det er greit, så kan jeg sikkert få til et eller annet greie på CrossFit, men som sagt, det er ikke sikkert, for jeg vet jo ikke hvem som har lyst og sånn.